Vi har testet vårens nyhet fra Vikneseide Skilsø, nemlig Skilsø 35 Fly. Kombinasjonen single motor og flybridge på såpass små båter et særnordisk fenomen. I våre farvann har vi rikere tradisjoner for å bruke varmedress enn bikini og badebukser på flybridgen, og det har nok bidratt til at vi her i Norden har fått våre egne flybridge-versjoner tilpasset klima og bruksmønstre. Skilsø 35 Fly bygger videre på Skilsø 34 som ble lansert i 2011 og som i fjor kom i en ny oppgradert versjon som Skilsø 35 Panorama. Både Skilsø 35 Panorama og nå 35 Fly en moderne videreutvikling av båtkonsepter som har en sterk stilling blant norske båtfolk. Og nettopp disse to båtene har løsninger og en egenart som setter dem i en særklasse uten direkte sammenlignbare konkurrenter. Med tanke på funksjonalitet og estetisk design så tilfører 35 Fly mye nytt i sitt segment. Skilsø 35 Fly deler skrogplattform med 35 Panorama i likhet med store deler av layouten innvendig. Ved generasjonsskiftet fra Skilsø 34 til Skilsø 35 ble det laget nye former, blant annet med betydelig redusert kjøl. Skilsø 35 dermed en planende båt som legger seg tydelig innover i sving, og som har utmerkede svingegenskaper begge veier. Vår testbåt hadde det største av de tre motoralternativene, nemlig en Yanmar på 440 hester. Den gir rikelig med krefter og en toppfart på 28 knop. Båten lettmanøvrert og styrer meget bra i hele fartsregisteret, og støynivået ombord dessuten svært behagelig i alle hastigheter. På Flybridge det en usofa-løsning rundt et bord på babord side, og en fullverdig førerposisjon med god komfort om styrbord. Akter det plass til å sole seg, eller som på vår testbåt, solcellepaneler. Trappeløsningen opp til Flybridgen en liten genistrek tilpasset de nordiske årstidene. I sesonger da det uaktuelt å sette seg under åpen himmel, kan trappen til Flybridgen stues unna oppunder taket for å frigjøre plass på akterrekket. Man kan også gå direkte opp på Flybridgen selv når havnekalesjen på. Akterrekket meget romslig med faste benker med god og rikelig stueplass. De øvrige fasilitetene i 35 Fly identiske med de man finner i 35 Panorama. Taket i salongen noe modifisert med hensyn til høyde i forkant, men for øvrig layouten helt identisk. Det gjelder også løsningen med hev og senkbart vindu i bakveggen, som i kombinasjon med skyvedøra gjør det mulig å skape en tilnærmet sømløs forbindelse mellom salong og akterrekk. Hovedlugaren forut adskilt med skyvedør og har en stor omkledningsavdeling. Mens 34-foteren hadde en skråstilt køye, har både 35 Fly og Panorama sentermontert dobbeltkøye med god adkomst på begge sider. Under dekk ligger også sentrumlugaren med adkomst fra mellomgangen. Den går i hele båtens bredde og byr på enkeltkøye på styrbordside og en dobbeltkøye på babordside. Lugaren har god høyde under dekk og rikelig med LED-slanger og lamper som gir en delikat og trivelig belysning. På babordside mellom sentrumlugaren og hovedlugaren har båten et funksjonelt og romslig toalettrom med egen dusjavdeling med to glassdører som stilles i en V-form som gir god plass til dusjing.